djevelen. Ja. Her på isen. Ja, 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 ja. Inneflyet. Ja, du har noen interessante landinger med han. Det går ikke an å lande med han. La oss få se noen lave, lave bypasser. Og... Ingen ror. Nei og nei. Han er veldig glad i sånn fra 100 oppå, men det er litt fort å lande. Vi må ha lave bypasser. Det er veldig spesielt. Han er ikke så dattig å bli. Fin low pass. Oi, så. Aldri dette til å gå. Fin roll. Oi, så nå er det en interessant landing i nivået. Hva sier du nå? Ikke det andre. Det kom ned helt en gang til.